Partiet som har troverdighet, og som viser vilje til å satse på Forsvaret. Veldig bra! Hvis vi ser på budsjettene som ble lagt fram i høst, de andre partiene legger inn, ja, ca. 300 millioner kroner til Forsvaret. Hva legger Senterpartiet inn? 1,3 milliarder. Det viser at partiet har en troverdighet og mener vilje med sine forsvarssaker. Og jeg skal nevne særlig tre saker som blir viktige å kjempe for nå, når det kommer til Forsvaret. Og det handler ikke om bare Bardu eller Målselv. Det handler om hele Troms, det handler om hele Nord-Norge, og det handler om Norge sin forsvarsevne. Det er helikopterne på Bardufoss, det er 2. bataljon på Skjold, og det er investeringer i stridsvognene. Det blir viktige kamper det kommende året å kjempe for Senterpartiet. Og vi har ikke gitt oss. Vi kommer til å fortsette å komme med forslag uka etter uka. Og Høyre må gjerne kalle det soloutspill, men de har alle muligheter til å komme med forslag selv, men de gjør det ikke. Så denne kampen, det er viktig å holde trykket oppe, også nå i lokalvalgkampen. Det er viktig å pynte stand sin med masse helikopter, sånn som de gjorde i Sørreisa under valget. Det gir et godt symbol, og det gjenspeiler politikken til Senterpartiet. Også de som har fulgt litt med i media i den siste tida, så har Høyre nå prøvd seg på å skape en troverdighet på at de kjemper for redningshelikopter på Bardufoss. Som et plaster på såret for den flyttingen de nå gjør med Bell-helikopteren. Den kampen skal de ikke komme langt med, for vi skal fortsette å presse regjeringen på Forsvaret sine helikopter. Og som et bevis på at redningshelikopterutspillet til Høyre bare var en bløff, så fremmet Senterpartiet nettopp et forslag om redningshelikopter. Og det stemte selvfølgelig Høyre ned. Et annet forslag som ble behandlet denne uka, var forslag fra Senterpartiet om en opptrappingsplan for Forsvaret, og øke budsjettene til 2% av BNP. Det var det dessverre bare Senterpartiet som stemte for. Så det viser at vi har troverdigheter. Vi har eierskapet til det som er viktig innenfor forsvarspolitikken.